Allez, nous deux. Skype er ikke bare for business, men det er for folk flest. Vi sparer masse tid på å bruke Skype istedenfor å reise og bruke masse tid og penger istedenfor å sitte foran skjermen og prate. Vi anbefaler å bruke det. Selvfølgelig er det ikke ideelt i alle sammenhenger, men veldig ofte er det kjempebra alternativ til å reise eller flytte på seg for å møtes fysisk. Så jeg anbefaler det på det varmeste.